Ja, da ønsker vi velkommen til en ny vlogg. Vi på vei til, hvor vi? Vik. Vik I Sogn. Og det meldt sommervei, som dere kan se. Så har vi gått for sommerantrekket allerede. Det ikke helt sommer enda. Men det som evig optimister, så lader vi... Jeg har faktisk nesten ikke med noen bukser enda. Ja, mener du ikke at vi alltid positive? Nei, det mener jeg ikke. Kanskje ikke alltid, men på Instagram vi alltid positive. Så hvis du hører litt negativitet, så det bare å høre på podcasten faktisk, for der det ikke alltid like. Vi alltid. Det ikke det. Det ikke det Insta, det brede Insta-smilet liksom. Men uansett, vi da på vei til Vik på samling. Og Tiril har fått på seg hatten. Ja, nå må jeg fokusere. Vi ligger jo litt bak skjema. Ja, vi har da... vi bruker da 7 timer til Vik. Men motet oppe. Og stemningen topp. Min for en tur. Ja, ja. Ikke tenkt på det. Okay, Tiril. What's up? Nei, nå skal vi kveldsbade. Vi kommet frem til Vik. Det fortsatt dag 1, hvis du spis middag. Overtenning. Og nå, hva vel bedre etter en lang biltur enn et bad? Sa vi, og nå angrer vi. Herremien, altså dette jobb. Nå må vi på jobb. Ja, ja. Men jeg tror det grisekalt der. Ja, ja. Jeg tror ikke det sånn 8 grader eller noe. Å, fy. Det jo idyll, da. Ja. Herre min, jeg har ikke rukket å sette på utsikten. Fantastisk. Her oss. Wow. Jenta mi. Det fantastisk. Ok, let's do this. Ok. Ok, det bare, man må da ta 2 tak, da. Badeankle. Altså, er det her som å vinne lotto I livet, liksom? I dag det en sånn type dag. Og solkrem. Det like viktig som drikke. Dancing queen. Vikafjellet. Det sykt nice her. Og vi skal intervaller. Tidligere sige. Ikke sant? Det pustes. Beautiful world out there. Historisk øyeblikk her. Alle med. Fy fader. Teamet backer liksom. Nå skal det bades. Er dere klare? Nei. Oi, Ragnar, det antiskjelva badebuksa? Nei, det har du fått av Patrick? Ja. Wow! Sjekk ut av matcher. For å si det sånn, vi filmet Sverre I går. Og så et steg. Så løper og hopper ut. Ja.
Åh, nå fikk jeg alle enda mer lyst til å bade. De har ikke skjønt det, nå må jeg stå igjen. Ja, at de tror man må hoppe ut i, liksom. Ida har ikke begynt å kle av seg en gang. Ja, men det ser så kaldt ut. Det var kjempegodt. Kjempegodt. Sverre, dette tåler du ikke. Kom igjen, Sverre. Fisk for unge. En, to, tre. Ferdig. Klar, ferdig, gå. Hva tenker dere, jenter? Helt magisk. Tror du det alltid er sånn her på Vikafjell, eller? Vindstille, ikke en sky. Tror vi har et monsterflaks, ass. Beste dagen hittil, Sverre? Det er den fineste dagen hittil, og en perfekt dag å legges på en litt lengre lang tur. Ja. Perfekte ski. Faktisk så perfekte at jeg tenkte at nå kan ikke jeg skrense nedover, fordi da skraper jeg jo av klisteren. Det gikk jo sånn helt middels. Skal vi se. Her. Litt her. Og... her, ja. Man ser jo ikke engang hvor ille det er. Runde 1. Look back, my honey, now out with the breeze where the wind speaks and calls. Jag ska bara låta det ligga här. Hey! Ja, nå. Nå skjer det. Sjekk gangsteren, liksom.